Der har de fått nok. Nå de fiender. Da kan challengen starte! Woho! Hei, sånne sammen. Hjertelig velkommen til en helt ny challenge her på min kanal. Jeg tenkte at jeg ville ta dere med på en jeg har skrevet selv. Jeg har testet den bitt litt I løpet av helgen, men jeg har ikke fått testet den så veldig mye med. Men det jeg tenker at vi tar en første runde først. Ser an hva som funker, hva som ikke funker. Og så... Om det blir til, så tar vi en ny runde senere, hvor vi da har lært av feilene våre. Så hvis jeg bare da skal forklare den challengen her kort, så det altså det at vi har to simmer. En dame og en mann I mitt tilfelle. De to simmene, de skal hate hverandre. Og du får også en ekstra utfordring hvis de hater hverandre også romantisk, sånn at da begge barna helt røde. Og så skal vi da ta den største tomta. Da tar vi da den I Vindenburg på 64x64. Og så deler vi opp den I to. Deretter så skal da hver av simmene ha hvert sin del. Og så må vi da kaste terning for å da finne ut hvem vi skal spille med I løpet av den dagen, og hva de skal gjøre I løpet av den dagen, på hvordan de da skal tjene penger. Det som at vi har kun lov til å snakke med hverandre mellom 10 og 12 og 20 til 22. All interaksjon mellom det skal være slemt eller rampete. Det for at du ikke da skal bare jukse deg til at de da blir venner på 1, 2, 3. For det skal være en utfordring det her, det det som hele konseptet. Og jeg kan love at den her utfordrende. Jeg prøvde den som sagt I løpet av helgen, og jeg fikk da bare den ene simmen som jeg skulle fokusere på hele tiden. Og når jeg da endelig fikk fokusert på den andre simmen, så hadde det da gått flere dager, da hvor hun da ikke hadde fått I seg noe mat. Og det endte da selvfølgelig med at hun døde, så da måtte jeg da spille videre med et spøkelse, så da fikk jeg da enda en utfordring. Så den kan være litt sånn frustrerende, men jeg har da satt opp tre forskjellige sånne vanskelighetsgrader. Da må jeg ha jukselappen min for å huske alle de tre. Vanskelighetsgraden som lettest, det jo da at da starter du med alle de grunnleggende behovene, for eksempel et kjøleskap, en benk og en dusj og et toalett. Og selvfølgelig en seng da, som de kan sove I. Du kan også starte med nødvendige objekter, for eksempel da en sånn der stafeli og en sånn arbeidsbenk, fordi du vil trenge det I løpet av den challengen her. Og du kan da starte med 500 simoleoner. Medium, det da den samme som lett, bare at der starter du da med 300 simoleoner I stedet. Nei, 200 simoleoner, unnskyld. 200 simoleoner I stedet på 500. Mens vanskelig, som jeg kommer til å gjøre, fordi jeg så utrolig hardcore. Right. At du starter med null. Du starter med ingenting, så du må... Du vil gjerne enten da ha bokskriving på første, eller at du skal gå og samle enten ville busker og planter, eller steiner. Steiner egentlig det optimale å starte med her. Så de forskjellige arbeidsoppgavene som de har, da det da seks forskjellige ting som du da kan tjene penger på. Det ene å høste ville planter. Det andre en arbeidsbenk, men hvis du ikke har den, så kan du da rulle terningen på nytt igjen. Det tredje å samle steiner og trestokker. Fjerde fisking. Femte male. Der kan du da finne et gratis stafeli I San Myshuno og I Vindenburg, blant annet. Og den sjette å skrive bøker. Så det du trenger til den challengen her, som jeg da anbefaler deg, I alle fall terning, det må du ha. Jeg vil også anbefale deg å ha et ark som du da kan skrive på, eller noe annet du kan notere på. Fordi det som greia at det de tjener opp I løpet av en dag, det det som skal gå I deres pott. Vi skal da, du kan egentlig kalle det litt sånn drugs to riches extreme. Fordi, si da for eksempel at simmen, den ene simmen som vi da styrer den dagen, tjener, si 200 simoleoner. Da det da 200 simoleoner som den simmen kan bruke. Den andre simmen har ikke lov til å bruke det. Hvis de for eksempel da går inn I parken og kjøper seg, for eksempel begynner å grille,
og det da koster 47 simoleoner, så vil det da bli trekt fra den simmen som gjorde det sin konto. Og det vil du egentlig ikke når du da ikke har noen penger, men den andre simmen har penger. For det vil da si at da får du minus på kontoen din. Det ikke mulig å få separert det på en måte. Det vi kan gjøre etter hvert jo at vi da kjøper opp en sånn en tomt hvor vi da kan ha en butikk på, sånn at vi da kan overføre mellom der, men det, vi får til det her på en eller annen måte. Så her vi da i den saven som jeg har prøvd i løpet av helgen, så det første vi egentlig bare gjør her at vi river den her, og så tar vi kaster ut de som bor der fra før. Så jeg har da lagt ut i galleriet mitt, så har jeg da lagt ut en sånn starttomt til den her, hvis du vil prøve deg du også. Skal vi se, vi kan da gå inn i katalogen, og så skal det da ligge over seg. Hvis galleriet her kan åpnes dag, så hadde det vært veldig, veldig flott. Der kommer den. Da det da den Separate Life Start. Og så plasserer vi da den på den tomta her, fordi det har jeg da som sagt allerede begynt. Så da tar vi og erstatter den tomta. Da har vi da en helt ny tomt her, og så tar vi da og tar inn de to simmene mine som jeg har her. De har jo selvfølgelig da ikke penger til den tomta, så det vi da gjør da at da bruker vi, hvis jeg kan prøve å skrive oppi her, da skriver vi da Free Real Estate On. Så da får vi da plutselig råd til den tomta der, så da bare flytter vi dit, og ja, det ikke noen møbler der, så vi trenger ikke det. Når vi kommer inn her nå, så må vi da få fjerne alle pengene dem, så da bruker vi da Money Zero. Så hvis alt etter plan her nå, så nei, det funket ikke. Så det vi da må få gjort at vi må få de to her til å hate hverandre. Så det vi egentlig starter med her at vi må prøve å få dem opp på romantikk, for jeg vil ha en liten ekstra utfordring her. Og så tror jeg kanskje at vi skal bruke den der lampa som vi kan finne i under kjøpemodus her. Så da går vi under lys, og så finner vi da den røde lampa her. Og vi da setter ut noen sånne her. Så da skal begge to bli da i romantisk humør. Så kan vi da fortsette å flørte og få de til å bli romantiske og kjærester, og så etterpå bare slå opp med hverandre. Filleren, da ble de flaue begge to. Å du, jeg har glemt å aktivere følelsesauraen her, den må jeg huske på. For at de skal bli romantiske mot hverandre. Forhåpentligvis så går det litt bedre enn å si unnskyld. Og kom igjen, kan ikke den der romantiske greia bare overtrumpe? Kult svar. God, my serious! Kan du være så snill? Skru på alle lys. Står ikke på, eller hva er greia her? Jeg tror kanskje at jeg bare må jukse de, sånn at de klar til selve challengeen min her, for det her tok utrolig lang tid. Juksebehov, gjør glad, gjør glad. Da de begge to romantiske, det egentlig bare helt fint. Gi kompliment om utseende. Åh, nå blir jeg flau igjen! Oh my god! Gi en rosa. Er det mulig? Er det seriøst mulig? Ok, bare fortsett å flørte, for det her går feil vei. Det egentlig bare helt fint. 2000 years later. Oh, fight! De hater hverandre. Det her har ikke gått bra i det hele tatt. Jeg har bare gjort sånne romantiske ting hele veien. Og dere ser hvordan det går her. Oh, guri malla. Der gikk det i hvert fall til topps i vennskapen. Der! Herlig! Nå ser det ut som de helt på toppen. Der skal vi se. Jeg skal bare dobbeltsjekke han. Ok, så det vi da gjør nå at vi må erklære hverandre som fiender. Der så at han sto erklær som fiende. Heide, hva gjør du her? Der har de fått nok. Nå de fiender. Da kan challengen starte! Woho! Så da skal vi da ta et terningkast på hvem som skal starte. Jeg bruker en sånn egen app som heter Dice. Den har jeg lagt sånn da på Google Play. Så da tar jeg da først et terningkast for å se hvem de skal starte med. Jeg har satt Sim 1 som Daniel og Sim 2 som Solveig. Så det vil altså da si at vi skal starte med Daniel.
Og Daniel skal, skal vi se, han skal gjøre fire, da skal han fiske I dag. Så da starter vi egentlig da bare med en gang her. Hvordan ligger behovene dine an? Helt greit, vi har en sånn egen fiskeplass nedi her. Nå fikk jeg en litt mindre start på Daniel enn forventet, men jeg tror det skal gå greit allikevel. Jeg skal bare dobbeltsjekke at han kommer ned her nå. Det gjør du. Run. Så da skal da Daniel fiske hele dag, og den fisken som vi får har vi da lov til å selge, sånn at da Daniel kan kjøpe seg ting. Det kan være litt lurt å kjøpe egentlig en sånn bare... og hva heter det, sånn kjølebag eller kjøleskap ganske tidlig og egentlig tak over hodet, fordi når det begynner å regne så regner det inn på dem. Det vi egentlig kunne gjort jo bare å bygge tak over dem fra før, så slipper vi, for det så kjedelig når det blir en lynnedslag. Så hvis du vil ha en sånn super utfordring, så må du gjerne bare gjøre det, men jeg tror vi at vi bygger tak her, altså bygg tak, så slipper vi det. Dette verdens styggeste bygg, men det skal ikke være sånn for alltid. Takk og lov. Hva du sint for? En ny fiende? Ok. Så det var ikke noe sånn major ting. Så da følger vi egentlig bare med Daniel her nå I dag. Det egentlig, det kan bli veldig mye dødtid her, sånn at dere advart på det. Da fikk vi våre 5 første simoleoner. Herlig. Men det blir mer utfordrende etter hvert som vi da spiller her. Så jeg tenker kanskje I dag at vi da tar en og en halv dag, med tanke på at det da ble litt sånn dårlig start. Eller dårlig start ble det ikke, men ok, nå fiskene for smarte for Daniel, så da må vi da finne et nytt sted å fiske. Skal vi se om vi kan finne et, vi må da følge vannet her. Det var ikke noe der, ikke noe der, men her det en, så vi kan dra på fisketur der. For å håpe at vi får fiske litt her I alle fall. Da klokka 6 allerede. Jeg tror ikke at vi skal fokusere på å snakke med Solveig nå I dag. Jeg tror kanskje at vi bare... Nei, de for smarte på Daniel her også. Daniel ikke så smart han. Vi begynner å bli sultne, og vi må på do. Så det vi egentlig kan gjøre jo å dra I parken og se om noen har... laget noen mat der. Ok, de for smarte her også, men vet du hva, da tror jeg at vi tar med oss Solveig til parken og ser om det noe der. Der det jo også toalett og alt sånt, så da kan de få gått der. Jeg egentlig veldig glad I parken I Willow Creek, så vi reiser dit, tar med oss Solveig dit. Daniel må først og fremst på do, og så håper jeg at det kommer noen snart her for å lage noen mat. Solveig måtte tydeligvis på do hun også. Her kan du også sove på sånne benker, og det egentlig veldig greit det også. Der du grei der. Skal vi se om det noen som har laget noen mat her? Det var det ikke, men du kan gå og fiske. Solveig har ikke lov til å fiske I dag, for det ikke Solveig vi skal fokusere på denne dagen her. Vi fikk en dragefrukt. Herlig. Den kan jeg enten selge, eller så kan jeg da velge å plante den. Det spørs litt hvor stor utfordring man vil ha. Der kommer vi til når vi var 3 I fisking. Nå kan Daniel fiske med agn og kanskje få større og bedre fisk som resultat. Mange forskjellige ting kan brukes som agn, men enkelte ting fungerer bedre enn andre. Og noen fisker liker bare en bestemt type agn. Den grei. Det virker som at fisken for smarte for Daniel. Dra på fisketur. Hva det du vil? Gå opp I nivå fisking, det kan vi få til. Og så vil du prate med noen, det også kan vi få til. Oi, vi har kommet oss over midnatt, det har jeg ikke fått med meg engang. Så da skal vi da kaste terningen en gang til og se om vi skal fokusere på dag. I dag det fortsatt Daniel, og vi skal se, høste ville planter. Så Daniel, du må legge fra deg fisking nå. Og så kan vi da gå igjennom her og se om vi finner noe her. Se på paretre, nei. Det noe andre vi vil se på? Jeg vil ikke bare se på, jeg vil høste noe. Det her noe jeg egentlig ikke helt liker etter at vi har gått over til årstider. Så da det litt vanskeligere å finne vilde planter rundt omkring her. Åh, hvem det?
den, nei, jeg trodde det var den der kommentergreia. Han har jeg fortsatt ikke møtt. Da tror jeg ikke at det noe mer her, altså. Men den nye ferdigheten Daniel har fått til Hageberg, kan han plante, vanne og luke høste. Nye handlinger og avanserte teknikker låses opp på høyere nivåer. Det ser ut som noe alt vi kan høste nå. Vi har fått en regning på 738 millioner. Den får vi fra banken, siden vi ikke har noe særlig med hus enda. Det jeg har satt her er at du får pengene fra banken når du ikke har et sånn funksjonabelt hus. Du må ha, altså det må være minimum et lite hus for at det da skal være gyldig. Og etter hvert da, som du da får bygd et hus, så kan du da fjerne de veggene rundt hvis du vil det. Hvordan ligger du med penger her nå egentlig? 16, 21, 28 og 250. Dæven, den her har jeg nesten lyst til å høste, altså. Og så bare lage den til. Kan seriøst komme her og lage mat, så det begynner å bli litt kritisk nivå på Solveig. Fordelen for Daniel er at han kan spise frukt og sånn. Det kan ikke Solveig, fordi hun har ikke tjent noen ting av penger. Det er egentlig stort sett bare pære, eple og løvmunn vi kan finne her, men altså, det er bedre enn ingenting. Fordi vi må få tjent opp litt penger, og det som er jo at etter at årstidet kom, så følger vi jo da sånn forskjellige sesonger, og det er ikke alt som vokser til enhver tid. Vi må passe litt på det også. Vi må også passe på om i tilfelle noen lager mat her. Det jeg tror kanskje at vi kan gjøre, er å dra i den parken i Newcrest, er det vel, tror jeg. Fordi der lager de ofte mat. Men det er ikke sikkert at de lager så mye mat allikevel når det er sesonger nå. Men jeg er litt usikker på det. Jeg har ikke fått testet ut så veldig mye av sesonger enda. Det har vært litt mye med jobb og alt sånn i sommer. Så derfor så har jeg ikke fått spilt så mye Sims som egentlig har hatt lyst til å gjøre. Da var det et sånn epletre. Kan vi få høste av den? Jeg tror vi har vært på alle plantene her nå, altså. Har noen laget noe mat borti her? Å, er det noe mat? Yes! Ta en porsjon sammen. Solveig, kom! Det er mat! Burgere! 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 Altså, akkurat nå tror jeg de her bare er fornøyd så lenge de får seg mat. Nei, nå tisser jeg på seg! Å, fylleren. Men det er bedre å tisse på seg enn å dø av sult. Solveig, du må bare få spist litt mer. Du er langt ifra mett. Du stinker! Vi burde egentlig prøve å få på deg litt tjukkere klær, fordi de er litt tynnkledde, synes jeg. Jeg har lyst på en fete, klissete og usunne maten. Bare finne... Nei, dit gitter jeg ikke. Nå har vi nettopp spist. Men vi kan... Nei, vi må være litt sosiale. Klokka er bare 18.45, så da kan vi krangle om politikk. Vi snakker litt med Solveig her. Se på de bak her. Romance. Og så kan vi fornærme henne. Om en time så kan vi begynne å være litt mer greiere. Kan du... Skal vi se, vær slem. Antyde at moren er en lama. Liv om karriere. Han har ingen karriere. Det kan du ha hvis du vil det. Enn så lenge så velger jeg ikke ha en jobb. Kan gjøre nær av antrekk hennes. Vi ser, klokka er nå 7:30, så med en halvtime skal vi være greie. Vi kan fjerne den, for nå er klokka 8, og da kan vi være greie. Så vi kan da si unnskyld først. Og så kan vi være vennlige. Kan vi bli kjent med Solveig? Jeg synes det er litt juks å se på stjerna, men vi kan egentlig bare gjøre det for å få opp litt moro også. Vi kan være vennlige i 2 timer. Nei, du skal ikke gå dit. Hun begynner å fryse veldig, så jeg tror kanskje at vi må bytte over til noe litt varmere klær her. Vi kan være vennlige i 1 time til. Hun ville ikke se på stjerna med oss, altså. Fikk ferdigheter med rampetrekker. Med den nye ferdigheten Solveig har fått med rampetrekker, kan hun gi andre simmer elektrisk støt i hånden og gjøre andre rampetrekker.
Etter hvert som ferdigheten blir bedre, blir nye handlinger tilgjengelige. Dette går virkelig ikke bra. Kan vi spise litt mer mat, fordi hvem vet når vi egentlig får mat igjen? Så bare overspis litt. Og så tror jeg at vi må bytte over til litt mer, skal vi se, antrekk, skift antrekk. Har vi ikke noe litt varmere klær? Vi kan ta på oss den, og samme kan egentlig Daniel gjøre. Antrekk, skift antrekk til kaldt vær, og den. De er veldig, veldig, veldig trøtte, så det jeg tror nå er at vi da går, først og fremst så må du gå på do, og så tror jeg at vi kan gå og vaske oss i vasken her, vaske henne 50 ganger. Vi gjør her nå, er at vi tar da og selger det som Daniel har i inventarlista si, unntatt den dragebroten, for den har jeg egentlig veldig lyst til å... og plante hjemme, sånn at vi da kan få mer penger. Så nå har da Daniel 752 simoleoner, så jeg vil altså da si at Daniel kan nå kjøpe seg noe nytt. Jeg gidder ikke å feste med deg, jeg vet egentlig ikke helt hvem du er. Da besvimer Daniel, men det vi da kan gjøre er at da bare reiser vi hjem, og så bygger vi litt for Daniel her. Så som sagt, Daniel har 752 simoleoner, og Daniel har... Der var det ikke det. Åh, gud, det her må jeg få med sånn at jeg ikke bygger for Solvei. Ok, Daniel er der altså. Så det jeg tenker er først og fremst, vi må få en seng her. Så da går vi inn da her, og så bare tar vi da en seng her. Vi bare tar det aller billigste, så da kan vi da ta en sånn den. Da har vi fortsatt 497 millioner. Har vi råd til et toalett, 250, og så kan vi da ta en dusj, har vi ikke råd til, men vi har råd til en vask. Hvor mye er det for den der kjølebag-greia? Der er den 145. Vi mangler akkurat litt penger. Det er egentlig litt viktigere med mat enn å kunne vaske seg, så jeg tror kanskje at vi bare gjør sånn. Det vil da altså nå si at han har en 100 to simoleoner. Det vi kanskje også kunne gjort er jo å sette inn en sånn her en, 302, og så går vi innom VVS og ser om da har vi råd til en dusj her. Så da tror jeg at vi setter inn den der, da har den igjen 27 simoleoner, og det tror jeg kanskje at vi setter inn da på kontoen til Daniel her. Men da tror jeg at jeg vil takke for meg den gangen her. Jeg gleder meg veldig til å prøve ut det her spillet videre. Det er veldig enkelt i starten, selv om det er vanskelig. For etter hvert så begynner behovene til de to forskjellige simmene å melde seg. Så jeg er veldig spent på å fortsette videre her. Men inntil videre så vil jeg bare takke for meg. Legg gjerne igjen en tommel opp hvis du er spent på den challengen her videre. Og ikke glem å subscribe meg hvis du ikke allerede gjør det. Men da vil jeg bare få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!